I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om corona. It's corona time! Jeg føler jo at den aldersgruppen jeg er i, er egentlig fra 16 til 40. Vi er så jævla slappe. Jeg føler ikke vi tar det ordentlig seriøst, det som skjer. Og jeg føler vi har en litt sånn der ovenpå-nedholdning. Nei, men det står jo bare at det er farlig for gamle folk. Derfor driter jeg i det. For det første er det jævla egoistisk, fordi... Det er ikke bare gamle folk, det er folk som er i en risikogruppe, som er utsatte med hjerte- og karsykdommer, puste, lunge, whatever sykdommer. Har vi også fått vite at er i faregruppen for ganske lenge, så selv om du ikke føler så veldig mye på det, så kan det hende at de du er sammen med smitter noen som igjen smitter noen som det er farlig med. Det er jo indirekte med på drap, kanskje litt grovt å si, men det er faktisk det vi er hvis vi ikke tar dette litt seriøst. Jeg skal være den første å innrømme at jeg også har tenkt litt sånn, ja, men jeg skal bare på butikken, fordi jeg skal bare gjøre det. Altså, se på håret mitt, det har ikke blitt sånn av seg selv. Jeg har vært på butikken og kjøpt farge fordi jeg bare skulle gjøre det. Hvis alle bare skal en til, da går det jo til helvete. Det sier seg selv. Så, det jeg har bestemt meg for å gjøre i dag, jeg har rett og slett lagt ut en post på Instagram, hvor jeg spurte om det var noen som har korona, som var villig til å stille opp i et intervju med meg. De kan jo selvfølgelig ikke være her med meg, fordi jeg er jo ganske frisk og rask, føler jeg sånn, selv om jeg holder på å miste det. Så nå skal jeg rett og slett ta oss og ringe et par av de som har sagt ja til å stille opp i et litt intervju med meg. Jeg har nå ringt Lone og Anna, som da begge to har fått påvist korona. Jenter, kan dere fortelle litt om hvordan er dere, først av alt, hvordan fant dere ut at dere hadde koronaviruset? Det fant vi ut via en venninne som testet positivt. Hun gikk og hostet litt, og vi tenkte det bare var en vanlig forkjølelse. Så vi var innom henne for å vaske noen klær. Vi var selv, eller jeg og min søster da, var selv i karantene. Så vi bor i samme blokk, så vi gikk innom henne for å vaske klær, og så ventet vi bare til maskinen var ferdig. Og så ja, tenkte vi ikke mer over det egentlig. Og så får vi telefon fra henne noen dager etterpå da, at hun testet positivt på korona. Ja. Tenkte meg jo at det er veldig stor sannsynlighet for at vi også har fått det. Ja, ikke sant. Og hvor gamle er dere? Jeg er 24, og jeg er 23. Ja. Den alderen vi er i, eller fra liksom 16-åringer til hvertfall midten av 30-åringer, har kanskje litt den oppfattelsen av at det her kan ikke berøre oss. Det er ikke noe farlig for oss. Hva tenker dere om det? Vi tenkte akkurat det samme. Jeg tenkte sånn, huvenninne våre, så jeg tenkte det var vel 1000 smitter i Norge, så tenkte jeg sånn, ja, ja, 1000 av 5 millioner er smitter, det skjer ikke meg, det er jo den vanlige forkjølelse hun går med. Ja. Så for hun er alltid forkjølt det. Hun er liksom, konstant har hun problemer med halsen og hoster mye, og da tenkte jeg, det er ikke korona uansett, for hun er ofte forkjølt det. Ja. Ikke sant? Vi tog det liksom for gitt, og så, nei, det skjer aldri oss. Og så får vi det jo slengt i trynet. Hvordan er det dere har merket korona på kroppen? Jeg merket i forrige uke, på forrige ugangstiden, så merket jeg at på natt at jeg hadde litt feber, og så tenkte jeg ikke så mye over det, så gikk det over. Og så har jeg nøse veldig mye, og hatt mye snue. Og det som er at VG har jo skrevet at nysing er ikke et symptom på korona, sant? Så da tenkte jeg, ja, det har jeg jo ikke korona, jeg nyser jo bare å ha snue, sant? Og har hatt bittelitt feber, that's it, og så har jeg vært helt fine. Eneste var, og så har jeg de siste dagene nå, så har jeg bare hatt tett nese, og mistet smak og luktesans. Ja, ikke sant. Føler meg helt fin i formen. Med meg så er det i veldig ryggraden. Siste uka hadde jeg veldig vondt i ryggen, og jeg klarte ikke å reise meg på sofaen, og jeg tenkte, er det fordi jeg har låget lenge inne, eller er det fordi jeg ikke var ute, for jeg er vant med å gjøre andre slike ting, men så leste jeg at rygg, det var et sjeldent symptom, men du kan få muskelsmerter og vondt i ryggen. Ja. Og i dag så kjenner jeg litt i halsen at når jeg drikker sånn at jeg har vanskelig med å svelle, og at det bare ulmer der i halsen. Men ingen hoste eller noe, og jeg nyser en del, som hun sa, så jeg har kjent på det at jeg nyser en del, ja. Men det er jo også mange som sier at de ikke får testet seg. Hvordan fikk dere testet dere? Jeg kom hjem fra Praha for, ja, rett over 2 uker siden, og så var jeg på jobb, for jeg jobber i helsevesenet, og så kom det jo nye regler mens jeg var på jobb da, at alle som hadde luftveissymptomer måtte, og hadde vært i utlandet forbi Norden, måtte rett i karantene, og da var jeg forkjølte, så jeg reiste hjem fra jobb, eller jeg ble sendt hjem fra jobb, og så fikk jeg tatt en test den gang for 2 uker siden, okay. Og den viste seg å være negativ. Ja. Og da kom døra her fra kommunen og testet meg og hele pakken. Er det da fordi at du jobber i helsevesenet? Ja. Ja. Og så, det var jeg jo veldig glad for. Mm. Og så ringte jeg igjen forrige uke når min venninne
fikk positiv test og sa at jeg har vært i nærkontakt med en som har fått påvist korona. Og de bare, ja, men hvis du ikke har symptomer, så tester vi deg ikke. Så jeg måtte bokstavlig talt ta til tårene og lyge litt til legevakten, noe du egentlig ikke skal gjøre, men jeg skulle ha en test, sant? Så jeg grein jo i telefonen og sa, jeg skal ha en test. Jeg går ikke på jobb i uvisthet og smitter pasientene mine som gamle, sant? Så etter mye om og men da, og noen tårer, så satt de meg opp på en test. Hvordan føltes det å måtte gråte seg til en test? Nei, det var ikke bra i det hele tatt. Jeg følte meg ikke trodd på av legevakten i det hele tatt. I og med at du ikke har symptomer, og det er så skummelt med viruset, sant? Mm. Du går rundt i uvisthet, du ikke vet at du har det, og så føler du deg helt fin oppegående. Ja. Så jeg fikk påvist, jeg tok test, jeg måtte gå en time per vei til Aker legevakt i går. Ja. For jeg har jo ikke bil, jeg har ingen som kunne kjøre meg, og kollektivtransport kan jeg jo ikke ta, og ikke taxi, sant? Så jeg gikk en time per vei. Ja. Opp, og så, for de nekta å sende noen på døra, i og med at jeg var så fin i formen som jeg var. Og så fikk jeg det påvist i går da. Og hvordan var den følelsen da, når du fikk beskjed om at det er korona du har? Det gikk veldig greit egentlig, for jeg visste det jo 99% sikkert at jeg hadde det. Ja. Så jeg hadde på en måte forsont meg med det som er vanskelig, og så sitte inne i leilighet i 4 uker. Ja. Sånn, det er det som er det vanskeligste på det psykiske det går utover. Ikke sant. Anna, hvordan er det du fant ut at nei, det som er greia, det var jo denne Lone fikk den telefonen, for det er hun som har smittet oss, hun har jo egentlig jeg bodd med, eller det er min roomie da. Ja. Så jeg flyttet jo inn her med de tvillingssøstrene som bor her, var med de i karantene, for vi måtte være i 14 dager. Og så ringer jeg legevakten, hvor tid var det? Det var vel i går. Og så ringer jeg legevakten i forrige, og de sier til meg at jeg må komme meg til Aker, sånn som Lone måtte. Mm. Jeg ringte koronatelefonen da, som sagt, ikke legevakten. Og så sa de for det første at jeg kunne ta bussen opp, og det, for jeg har ingen symptomer, jeg har jo bare ryggsmerter, og det sa jeg også, så de mente at da kunne jeg ta bussen, siden jeg ikke hadde symptomer. Ja. Så tenker jeg, det er jo ikke akkurat så veldig lurt å ha kollektivtransport nå, men siden de sier det svar på kids, tenkte jeg, ok. Så kom jeg til Aker, og der var jeg vel klokka 10 på morgenen, og så fikk jeg jo at jeg var positiv. Hva følte du om da, å få den beskjeden? Nei, vi er jo klare over det, sant? For jeg har jo vært i kontakt med 2 stykker som har det, så jeg, det er jo, sånn er det jo. Så det var ikke et sjokk, for jeg var jo klare over det. Ja, ikke sant. Men det som var jo at det var et veldig stort sjokk for oss alle når vi fikk den positive venninne vår som var positiv. Det kom som et veldig sjokk. Det var enda verre enn at vi var det, for vi var jo sikre på at hun ikke hadde det. Så når hun fikk det, så var det enda mer. Da grein vi og vi var helt fra oss, og da visste vi at da har vi jo det med også. Ja. Så vi var fra oss, da var det mye tårer. Mye. 2 døgn, vi lå her psykisk ustabil i 2 døgn, og vi var kjempeleie oss. Uffa meg. Jeg la ut en liten greie på Instagram, hvor jeg spurte følgerne mine om de hadde noen spørsmål. Så jeg tenkte at jeg skulle stille dere noen av de, for å se om dere kan hjelpe meg å svare litt på de. Mm. Yeah. Det er en som spør her, hvordan har dere blitt fulgt opp etter dere fant ut at dere hadde det? Nå har jo dere ikke hatt det så veldig lenge, men kan dere fortelle litt om det, hvordan dere har blitt fulgt opp? Ja, det er fra kommunedelen. Vi bor jo her i Oslo Øst, så det er i bydel Gamle Oslo, så er det en helsesøster som har ringt oss fra den dag venninna vår ble smittet, og frem til nå, og nå ringer hun på ny på grunn av å ha fått en ny telefon av smittevernet, så nå er det jo nye opplysninger, så nå ringte oss faktisk i dag. Så hun følger oss opp og spør hvordan det går med oss, er veldig hyggelige damer, og jeg synes i hvert fall det er bra oppfølging. Veldig bra, hun ringer oss hver eneste dag og spør hvordan vi har det, og skriver ned symptomer, og hvordan vi skal friskmelde oss den tid når vi blir friske, og hun gir oss veldig god informasjon, og telefonnummer vi skal ringe hvis vi blir dårligere, og så vi føler oss veldig godt tatt vare på hun fra bydelen da. Er dere noe redde? Både og, jeg er redd at symptomene kommer til å bli verre. Ja. Men sånn per dags dato så føler vi oss jo som sagt veldig fine. Vi har jo gått mest sannsynlig med viruset i kroppen i over uka. Men jeg vet ikke. Ja, men deg, Anna, er du redd? Det eneste, jeg vet jo selv at jeg har ikke noen underliggende sykdommer. Så det er jo, det er ikke sånn redsel, men det er jo, det er jo skummelt, som du sier, hvis symptomene kommer mer og at du blir enda dårligere. Så for venninna mi for eksempel, hun sleit om å puste og følte at noen satt på brystet henne, så hun var jo helt kaputt, hun klarte ikke å gå på do eller noen ting. Gammel er hun? Hun er like gammel som jeg, hun er 23. Ja. Og så er det mange som spør om dere har vært snørrete eller tett i nesa. Det har vi. Jeg har vært, i starten så var jeg veldig snørrete og snuet bare rent. Ja. I 2 dager, og så gikk det over. Og nå er jeg bare tett i nesen og har ingen smaks- eller luktesans. Du fikk positivt svar på dette i går, så det betyr jo da at du egentlig skal være hjemme i 3 uker fra meg i dag. Ja.
Får dere da lov til å gå i butikken? Får dere lov til å gå ut i gangen i bygget deres? Får dere gå ut og ta dere lufttur? Hva er reglene for det her nå? Vi får ikke lov til noen ting. Vi har heldigvis balkong, så vi kan gå og sitte på terrassen og lufte oss, men that's it. Egentlig kan du ikke gå av døra di i leiligheten den en gang, så det isolasjon. Hvordan føles det? Forferdelig! Ja, det føles ikke godt. For meg er jo vant til å gå på byen hver helg, sant, og jobbe og trene og være sosial, og plutselig kan man ikke gjøre noen ting. Mm. Så det, når du er vant til å være sosial og like å være sosial og treffe folk, og så plutselig blir du bare i alene. Men så er jo heldigvis vi sammen da, og takk ut for det, så jeg synes det er mer synd på de som faktisk er isolasjon helt alene. Det må være forferdelig. Kan du spørre dem om de føler skyld selv i å ha blitt smittet? Typ utepils, at dere har vært på soling, reist eller vært på fest? Nei, egentlig ikke. Nei. Vi vet jo, hun venninne vår, stakkars, det er jo ikke hennes feil at hun har fått det. Hun vet jo ikke selv hvor hun har fått det, sant? Mm. Og vi har jo holdt karantene vi fikk etter utenlandsturen. Fra punkt til prikke, så å si, det eneste vi gjorde, det var jo kun å gå og vaske klær. Ja. Og så bang, klakk, der fikk vi det, sant? Mm. Vår vaskemaskin røyk midt oppi dette her, sant? Ja. Vi bor i femte, og de bor i syvende, så de lånte vår vaskemaskin for å vaske klær når hun, Camilla, var smittet uten at vi visste det. Og da var det gjort. Da var det gjort. Ja. Da var det farlig. Da ser dere, folkens, hvor lett gjort det. Ja. Tusen hjertelig takk for at dere stilte opp på det her. Jeg må bare ønske dere god bedring, og så håper jeg at ting ikke blir verre. Jeg synes det er kjempefint at dere deler deres erfaring. Har dere noe siste dere vil si til folk om korona generelt? Ikke bry karantenen. Ta det seriøst. Og vær forsiktige. Ja. Og ikke mød folk. Ikke kjærester. Jeg vet ikke hva det er vanskelig. Så hun ene her er kjæreste, men hun vil ikke treffe henne, for hun vil ikke utsette henne for det. Bruk FaceTime og gjør det på nettet, sosiale medier. Ja, oppfordrer rett og slett til telefonseks i stedet for vanlig sex nå. Ja, ha telefonseks i stedet for fysisk. Du vet aldri hvem folk har møtt før de møter deg. Tusen, tusen takk for at dere stilte opp. Ingen problem, bare hyggelig. Ha det fint. Ha det. Da er det et intervju til. Skal jeg få stilt litt flere av de spørsmålene som dere har sendt inn. Så får vi se da, hva hun jenta her sier om coronita-viruset. Sjekk om hun tar den da. Hallo, hallo! Hei, ja! Tusen takk for at du ville stille opp på det her og fortelle litt hvordan du har opplevd det. Vær så god! Ja, det er veldig, veldig snilt. Kan du ikke fortelle litt? Du har jo fått påvist korona. Hvordan vet du hvordan du fikk det selv? Ja, det er ganske sikker i hvert fall. Vi var på afterski i Yrkjell. Ja. Og det var veldig mange som fikk korona på afterski i Yrkjell. De har til og med skrevet om, det var ikke den barn vi var på, men den barn ved siden av har de opptatt som koronabarn. Og vi var på afterski på en torsdag, og fredagen skulle vi dra hjem. Og vi, ja, var på, vi var et reisefølge på nærmere 30 stykker. Ja. Som tok buss. Så vi var da, setter oss i bussen fredag kveld, og da skal vi, da var klokken rundt 6, og da vet vi at vi er fremme i Norge døgnet etterpå. Så vi skal sitte på bussen et døgn. Ja. Og på den bussturen, så begynner vi å snakke litt om, ja, hva tenker vi? Hvordan føler vi oss? Og da er det veldig mange på bussen som er ganske dårlige. Noen hoster, en har feber, en får melding fra jobben sin om at du får ikke komme på jobb på mandag. Ok. Før du har testet deg, fordi det har, dere har vært ganske nærme Nord-Italia. Ja. Så jeg ringte legen min allerede da, jeg, og sa, du, kanskje jeg må testes. Fordi vi føler oss litt dårlige. Ja, vi er redde det kan være korona. Vi vil ikke smitte noen. Nei. Vi tror det burde testes. Ja, så du følte deg dårlig allerede da, ja. Hvor mange dager etter du hadde blitt smittet var det da, tror du? Nei, altså jeg vet ikke om det var smitte på afterski. Det kan jo ha vært hvor som helst, og vi var jo på afterski i flere dager. Mm. Men vi sitter på bussen, så sier jeg, å, jeg har bare vondt i hodet, og det er jo ikke noe symptom. Nei. Og så sier venninnen min, det er et symptom. Det var jo dagen etter afterskien, men jeg vet ikke om det var da vi ble smittet på en måte. Nei. Etter hva jeg i hvert fall kan se på din Instagram, så er du jo ekstremt aktiv, og virker som en som er i god form. Ja. Har du hatt noen underliggende sykdommer eller noe som helst, du, eller? Nei, nei. Helt helsefin, egentlig. Ganske, ganske sprek. Ja. Jeg løper hver uke, og jeg er instruktør på SATS. Ja. På tross av at du er i ganske god form, så har jeg forstått som at du har vært ganske slått ut. Fortell litt om hvordan den fysiske formen din har vært. Det begynte, fordi da vi kom hjem fra Alpeturen, så satte jeg meg selv i isolasjon, så jeg skjønte at nå kan jeg være smittet.
Så jeg kom hjem, og så har jeg ikke gått ut døra. Mm. Og da merket jeg det kanskje ikke så tydelig, men så måtte jeg dra, fordi jeg bor i kollektiv, så jeg kunne ikke være hjemme. Så jeg pakket en bag, og når jeg pakket den baggen, så måtte jeg ta pauser. Ja. Fordi jeg ble så sliten. Ja, ikke sant? Så da kjente jeg at jøss, dette var jo veldig rart, og så begynte jeg å kjenne meg veldig sår i halsen. Mm. Og så, når jeg fikk flyttet, så kjente jeg etter hvert at jeg sleit litt med pusten. Mm. Og det var... For meg som har løpt veldig mye, så var det veldig gjenkjennelig med å ha løpt ute i minusgrader. For da får man en sånn rart trykk i brystet. Så jeg følte at jeg hele tiden nettopp hadde løpt 20 kilometer i minus 15. Ja, ikke sant? Litt som å være oppe i veldig høyt fjell. Jeg ble anpusten av å sette stikkontakten i veggen og måtte sette meg ned. Når pappa ringte meg på FaceTime for å høre hvordan jeg hadde det, så måtte jeg slappe av etterpå. Mm. Det ble så... utmattet, og ja. Jeg kjente det liksom i brystet og i halsen, ja. Herregud, så ubehagelig. Ja, det var veldig ekkelt, men jeg tenkte hele tiden på at men jeg er jo ung og sprek, så for meg så tåler jeg dette, men ja, jeg er veldig glad at det, jeg ble veldig skulle i hvert fall ikke møte noen, fikk veldig, veldig respekt for det, mm. så og jeg kjenner fremdeles at selv om symptomene mine går over etter hvert og jeg blir på en måte friskmeldt, så kommer jeg til å holde meg unna folk en god stund fremover likevel, fordi man vet jo ikke hvor lenge det er i kroppen. Mm. Og selv om man ikke har symptomer, så kan man jo smitte folk. Ja. Så det har jeg på største alvor på en måte. En som lurer på, hvordan føler man seg emosjonelt etter man fikk vite at man hadde korona? Jeg begynte faktisk å le. Gjorde du det? Hvorfor det? Jeg tror det er en sånn forsvarsmekanisme, type galgenhumor, at man er redd for det, og så er det jo litt beskmenn og ikke vil snakke om ting, og da er det lettere å tulle med det. Mm. Så vi tullet ganske mye med om at ja, vi har det vel hele gjengen, og uffa meg igjen, liksom. Yeah. Og når vi da fikk det, så ble det på en måte, vitsen ble sånn. Yeah. Så vi begynte jo, ja, så jeg begynte nesten å le, men jeg kjente også på at, liksom, det var venninnen min som fikk det påvist først, og da, når hun sa at hun hadde fått det, så kjente jeg at jeg ble helt klam inn i hendene, og jeg begynte å jeg ble veldig varm, og ja, det var kjempeekkelt. Mm. Og følelsene ble på en måte satt litt til side, og det var veldig sånn. Når jeg kom meg vekk, jeg kloret ned hele leiligheten. Jeg fortalte de jeg bor med at nå kan dere dra tilbake, men vent noen dager, fordi man vet ikke. Jeg kom meg vekk, og det var ikke før jeg satt på do, faktisk, at jeg begynte å tenke over at shit, og det her var kanskje 3-4 dager etterpå, at fy fader, tenk om det ikke blir bedre, liksom. Mm. Og kjente på at jeg ble litt redd, da. Fordi at jeg kjente det sånn i brystet. Og det var... Fordi det var en liten stemme inni meg hele tiden som sa sånn, ja, du bare prøver å være syk. Du er ikke dårlig. Mm. Men så hadde det sånn litt moment for meg selv, hvor jeg på en måte kjente at... Ja, hvem vet, da? Ingen vet. Føler du at du får god nok oppfølging etter du testet positivt? Veldig, det er helt fantastisk. Sankthanshaugen smittevernkontor. Kudos, altså, jeg har følt meg så ivaretatt. De har ringt hver dag, spurt meg hvordan jeg har følt meg, hva som har vært annerledes. Hun som testet meg, jeg spurte hvor hun jobbet, og hun jobbet som helsesøster. Ja. Og så sier hun til meg at, ja, barna mine spør meg om jeg kan bli smittet av å teste. Men det vet jeg jo ikke, sa hun. Nei. Og da ble jeg på en måte litt satt ut, så jeg vet ikke om jeg rakk å si tusen takk for at du gjør det her, men hun gjør det da altså frivillig. Kom inn i mitt hjem og testet meg. Ja. Hun setter seg selv i faen. Nei, det var bare utrolig, utrolig imponerende for et helsesystem vi har. En som lurer på her, om folk ser på deg annerledes etter du har fått korona? Først så tenkte jeg at jeg ikke skulle si det til så mye, for jeg tenkte at folk ikke brydde seg. Men så sa jeg det på Instagram-kontoen min i dag, faktisk. Det var sånn jeg kom i kontakt med deg. Mm. Og jeg tror ikke det, altså. Nei. Folk skjønner jo at ikke det her er noe som rammer mennesker utifra. Det er ikke personlig. Nei. Om man blir smittet eller ikke. Mm. Og når jeg har lagt det ut, så har folk stilt spørsmål, og veldig mange har sagt takk for at jeg deler, og folk har lurt på hvordan jeg føler det, og på hvordan de har det. Fordi de lurer på om de har det selv og sånt. Så ingen negative eller sure tilbakemeldinger i det hele tatt. Jeg føler at folk er veldig fair om dagen, ja. Og det er mye godhet blant nordmenn.
Ja, så bra. Du er jo ikke den siste som får det her. Har du noen anbefalinger til de av oss som kommer til å få det her senere, sånn avslutningsvis? Jeg tror det viktigste er å tenke at man må ikke bli sånn... Man må ikke krisemaksimere det. Man må vaske seg på hendene og ikke ta seg ansiktet, sånn som helsemyndighetene sier. Og hvis man skulle få det, så hvile. Hvile. Og spise masse god mat. Jeg har tatt meg faktisk en koronaøl. Fordi det trengte jeg for sykehuset mitt. Ikke tenks for mye. Nei. Fordi det er eksperter i landet som hjelper oss, og de kan vi stole på. Ja. Du, tusen hjertelig takk for at du stilte opp, og så får du ha masse god bedring. Bare hyggelig. Tusen takk skal du ha. Ha det bra. Ha det bra. Ok. Hallo, hallo. Jeg skulle etter planen nå ha intervjuet en kar i begynnelsen av 30-årene som har vært innlagt. Han har vært veldig i tvil om han ville være med eller ikke. Og jeg fikk i dag en melding av han hvor det står at han har blitt dårligere igjen og derfor ikke ønsker å delta på det her. Men det lille han forklarte meg da før han sa nei til det her, er at det er helt jævlig. Han har vært dårlig i forhold til de andre jentene som jeg har snakket med. På et tidspunkt så var han redd for å dø, og har nå blitt dårligere igjen. Jeg blir redd, jeg blir redd av å høre de historiene her, og selv om de jentene jeg har snakket med kanskje har hatt det ikke så heavy, så har de jo fortsatt vært syke. De forteller jo at de har slitt med å puste, har hatt ganske vondt da, selv om ikke de liksom, selv om det har gått bra med de. Og han karen jeg har snakket med, jeg håper bare det går bra med han nå. Og så må vi må begynne å ta det seriøst da. Det er ikke noe joke, og jeg tror fortsatt at det kommer til å gå veldig bra. Men det kommer ikke til å gå bra hvis ikke alle bidrar. Alle kan ikke tenke at ja, men jeg skal bare. For hvis alle bare skal bare, da går det til helvete. Og jeg tror at hvis alle skjerper seg, så tror jeg at det blir, kan gå fort over det her. Det er jo det man må måtte kjempe for. Og så lurer jeg litt på sånn, hva er deres tanker om alt sammen? Om det de menneskene her har sagt? Er dere redde? Hva tenker dere om egentlig det her? Og det er ikke noe feil eller riktig, men hva tenker dere? Men ta vare på hverandre og hør på de voksne på Stortinget og i Folkehelsedirektoratet. Jeg tror det er de som vet best nå. Egentlig så er det jo litt teit av oss å sitte og spekulere for mye, fordi vi har jo faen ikke peiling på hva som skjer. Ok, ha det.